Trygghet handler om at Stian har dekning i stormen. Og Kristine i stillhet. Det er jo litt vind, men det er ikke så mye vind. Men skulle noe skje, er Telia-kunder litt tryggere enn andre. Det er litt skryttete, men det er faktisk helt sant. Med vår mobilteknologi kan nemlig Norsk Folkehjelp finne deg med en presisjon helt ned til 25 meter. Sammen redder vi flere liv hver eneste dag. Målet er at alle kommer seg trygt hjem. Vi trygger Norge. Hilsen Telia.